Hvorfor er Jeremias tusjstreker i ansiktet? Jeremias er albino. Skal ikke en som mangler pigment få lov å pynte seg litt med tusjere farger? Hvordan våger du å mistenke Jeremias som har offret så mye for målsaken? 15 år gammel flyttet familien hans til Oslo. Da læreren forsøkte å tvinge han til å prate bokmål, så skar han av seg tunga i protest! Ikke sant? Det var det som hendte, ikke sant, Jeremias? Så du heter Jeremias, han heter flyttet til byen. For et grautmål du preiker! Ja, han der husker jeg. Han var hvit som en engel. Og så preiket han så rart språk, sånn der sidemål. Eller hovedmål, sånn heter det hvis du bor ute i Gokk der. Herregud, så sprøtter hun. Hadde så jævlig komplekse stakker på hvordan han preiket. Der så sa jeg til han, slikk på den stolpen der. Så begynner preiket han fra meg, skal jeg kjøsse deg. Fjesnissen sitter fast. Du må dra, da. Æsj! Og jeg reiver nå. Og jeg sleiker av meg selv masse, men. Nå begynner det å bli dritslitt. Fy faen, det er nesten umulig å få pakke tunger nå etter klimaendringen. Alt blir så jævla varmt. Helt jævlig. Skru av det jævla kameraet. Kjære!